This is all wrong. I shouldn't be up here. Dette helt galt. Skulle ikke vært her oppe. I should be back in school on the other side of the ocean. Jeg skulle vært på skolen istedenfor. How dare you? Hvordan våger jeg? Yeah. I'm one of the lucky ones. Og jeg likevel en av de heldige. People are suffering. People are dying. Entire ecosystems are collapsing. Folk lider. Folk dør. Hele økosystemet kollapser. Beginning of a mass extinction, and all you can talk about is money. Vi er i begynnelsen av en masseødeleggelse. Og alltid snakker om penger. How dare you? Hvordan våger jeg? You say you hear us, no matter how sad and angry I am. I do not want to believe that. De sier at de hører oss, og at de forstår. Og uansett hvor tyst og sint jeg er, vil de ikke tro på det.